iPad som et verktøy i skolen, det synes jeg en veldig god sånn, hva skal man si, lommekniv. Hvis man skal skrive lengre tekster og sånn, så det jo greit at du har et eksternt tastatur, sånn at du ikke bruker opp for mye av skjermplassen til touch-tastaturet, da. Men den muligheten har man jo. På 9. trinn så har vi også et prosjekt der vi skriver en hel bok som heter Boka meg selv. Det et tverrfaglig prosjekt der alle sammen lager ett eller to kapitler hver. Norsk har på en måte hovedansvaret. Ja, det blir en ganske lang bok, 8 kapitler cirka. Det positive også når man skriver lengre tekster, så har man også mulighet til å legge inn forskjellige elementer. Fordi iPaden har jo utrolig mange muligheter til å spille inn lyd og video og bilder. Det går veldig fint. Da jobber vi da så prosessorientert med det her. Det går helt fint å navigere i disse dokumentene. Og så det veldig fint at man også kan trykke og markere og legge til på skjermen mens man skriver. Så jeg ser ikke helt en utfordring med å skrive lange tekster på iPad.